blir rundt omkring i landet i dag. Og hvis vi bare får på kartene her nå, så skal vi få se at det lengst nord i landet er ventet ganske mye fint vær. Det ser ikke sånn ut, for da får vi bare snakke litt rundt det. Men i hvert fall lengst nord i landet er veldig mye fint vær, og det er ventet at det blir stort sett oppholdsvær i de tre nordligste fylkene. Her skjer det mye bak meg, bare se bort ifra det foreløpig. Veldig mye bra vær. Det er kun på Finnmarksvidda at vi kan få enkelte regnbyger. Og her kommer kartet også, jaggu meg, så vi ser at det blir veldig mye flott vær. Litt lengre sørover så er det ventet at det skal bli litt grann mer grått i løpet av dagen. Og det er altså områdene fra Stad og Dovre og sørover som får mye nedbør. Mest nedbør blir det i Rogaland, på Sørlandet, lengst sør på Østlandet, og utover dagen her kan vi få noe skikkelig regnskyller, kan hende også med torden. Og også i Trøndelag med Romsdal, det starter dagen bra i dag, men det skyer til etter hvert, og det vil nok også komme inn litt grann regn her utover ettermiddagen og kveld. For oss så starter vår første feriedager nå til veka. Hvordan ser det ut fremover? Ja, da burde jeg kanskje gjøre sånn som jeg har tenkt å gjøre det, reise sørover til Italia. Det er ikke så veldig mange gode nyheter i vente, rett og slett. Det er ventet at det blir grått, særlig da på Sør- og Østlandet utover i uken. Det er ventet at vi kan, det er onsdag, det kanskje blir litt lettere før det trolig da kommer inn et nytt lavtrykk igjen. Vestland og Midt-Norge får også ganske vekslende vær, men det blir nok ikke like bra der. Lengst nord, varierende der også, men i alle fall mye bedre enn lengre sør. Så tipset er å dra nordover, rett og slett.